Ja, vi bjóða velkomin til húsmøti. Herre Jesus, byt um at signesa stund fyrir okkun og byt um at styrkja okkun og okkar høyla av tryggfari. Takk fyrir at du flest okkun. Takk fyrir du giv okkun hald fast og tryggt grundarlega til høyla i år. Takk fyrir at du varvvitt her. Og takk for at du valgte okkun, møtte okkun, frelste okkun. Byte som er styrke okkun, halde okkun, styrke herre. Og at vi er brennande og agrutner og tænat her. Og halde ut herre til enda. Sikne øynekvann som lurster. Styrke og sikne øynekvann. Og Jesu navn. Amen. Ja, jeg har en bøk som heter Look What's Missing. Les han først for 2012. Det David W. Daniels av Chick Publications som skriver. Han skriver nu nekker 20 bøker aldri. Og jeg har så kjapt han atter og leser han nå atter og stekker jo kapittel 5. Domte han kapittelen så vel. Hoksa jeg tar skulle til ta i hugsa i unga att det skulle täcka att det borde bara tycka tutt han kapitlen och så haft också andra trätt och det så kände jag mig att det skulle ta som bön ösne men tätta kapitlet bara att han har jag så skriva 15 slö av bön eller 15 slö av bön som skriften viser och här så funne skriftstö 23 82 eller 3 till kvarsläge. Och vi kommer så täcka till 18 och vi pushar täcka all 15 i kväll bara så att när så att det passar lite. Passar lite. Vi kommer också täcka hälften. Men låt mig läsa det här tills mig tutt. Och lägga det oss ni ut samma vi inslän så att han som höjer han kan fylla vi. Det heter Ekkulias seende. Vi läsa. Oj blåste god upprona handritene, men varvåte så icke te årene. Oj blåste god upprona handritene, men varvåte så icke te årene. Himmen och jord skulle gänga under, men årene som är skulle icke gänga under. Matteus 24, 35. Det tar først å finne innløyende ord i en biblium. Her tar ikke tås om opprunnelige tekster, handrit eller autografer. Men hva du hese? Du tar tøtninger, Mijil? Først og fer og anker skriver akkurat kalles til opprunnet handritet. Så tar en av bibelske høvendunnen først skriver til som god leie hånden og hjertet, ta vært til å skrive opprunnelige autograferen av to i bøkene. Alt annet et ævrit. Men om vi hadde til å opprunne handritene gømt omkostene, så hadde til å være i enden og alle møtmelen om hva opprunne handritene søtte. Men godlige menn har i kærløyga brukt til å opprunne handritene så negv, at de til sust løstest opp, årsak av vegre og nekvare nuslo. Takk være gode, at han leie til å gjørste nødja månnen, at avrida og tøya til årene. Du avrid og blåst, eller bæra opprona handrida? Så den Timotius 3:16 sier, «Ødel skrift givin vi uiblåstri av gode, og gagnlig til godslæro, til urattasetting, til rattløying, til undervusing og rattvuse. Fyrir jeg godsmæveren må være fullkommen, fullvegis utgjørdur et ødlungavum verskun». At det var 16-16. Så ødel skrift givin vi uiblåstri. Men hvert kallar Biblian fyrir skrift? Ja, men ævrit av upprunahandritunum sjálvandi.
Til at opprunne handlitene var bare åkt, og det er ikke til, ikke nødt. Og i versjonen om han fyrir skriva i Paulus til Timotheus at ødelskrift givin vi Guds uiblåstre. Men hikk at versjonen bønt åren til hva han sier høyla av skriftenar fyrir neka. Vers 15 sier, og at fra badni av du hefur kjent hinnar høyla av skrifter som førar fyrir að gera til vísan til frelsu gjögnum trygg som av Krist Jesus. Satan Timotheus 3.15 Hei Timotheus etla synagogan han tjekk ui upprunna han rytne? Nei. Han hei avrit av avritun. Sigur god så ui gjögnum Paulus at fullkomin avrit skrift? Just så. Jesus leser ur einun avriti av einu rullu av Isaia ui synagogani ui sunni heimbygd Nazaret. Ta stendrum ta ui Lukas 4. Ta han var livur a lesa, veru hans ara fyrstu år hesu. Henda det þetta skriftstegi uppfyllt fyrir eurundtikara. Lukas 4, 21. Jesus hann og gav hesi orð til Isaia. Så at om eitt einasta orð ikki var rætt, så hei hann vita det. Men Jesus rætta ikki eitt einasta stavelsi av orðunum som hann les. Og enn meira tutningar mikið hetta. Hygg at hvað herrin Jesus kalla í avriti. Skrift. Hann kalla í avriti fyrir skrift. Henda det hetta skriftstegi uppfyllt, segja hann. Så at avriti som Jesus les ur, og avritinu som Timotheus lærdi ur, veru lukka negv skrift som uppruna handritinu, som veru givin og gjögn apostlanar og profetanar. God vil ikkje at vi renna rundt auur i øymörsinu og røyna a finna uppruna handrit. Han vil at vi avvisa na grøynili avrit og neivar tøyingar av tøymun avritunum av hansara uiblastu orun. Ta skriftin. Så tøy du løytar etter varvvotun avritun av skriftinu. Ta som Jesus segi skuld du ikkje ganga undir. Hverin løytar du tå etter? Trust du at Guds varvvotu or en vavgreitur av skriftun, som ósamdar hver vi og som lakka eller setta spurning við gudskap Jesu Krists, eller etterleta lesaran við Iva grundleggjandi kristnu gudslærna. Tryggt du eller oi, så det her og summer løyta etter. Eller løyta du etter einu bøybliu som trúir at Jesus fullkomliga 100% god, og 100% mævur, som grøy og regluføst og grunnleggjande gudslærun, og som lytter upp tunna trygg. God helt sutt lyfte og varvøyte tei årene allan ve og gjøknun søvuna. Og enskun kalla vi þetta fyrir King James Bibliuna. Salmur 12, 6-6 sigur, Årene tjó herranun skur år, som silfur rönd i önnum brastlu ofni av jör, skurga í sjei fyrir. Tú skalt vera tei og herre, tú skalt varvvoita tei frá hesi att og mevir. Og allt tei som tekur burstur frá tøymun orunum, som Gud lova í at varvvoita, ikkje Guds år, utan mun til, hvordan ofta tei sigur sig fylgja, uppruna handritunum. Hikku gjögnum söfuna og sudj Guds trúfasta og ætsökta folk. King James Biblian samsverar við torra Bibliu. Hvordan sov vi öllun hinnun Bibliunum? Hinnar, der nútumans Bibliunar, ikkje pastur af þessu varvottu linju. Þær koma frá at velja og vreka mellum orð ur korruptum Bibliun, som var gjørt der
la gjerdar u i Aleksandriju i Gjettalandet. Her truvu tår som evritavu, ikkje å at Jesus god. Tår hildi seg vera klaukari enn atler hinder. Så tår var ikkje rattur fyrir teka borstur tutningar mikil år, setningar og vers, som finnast ui varvoittu bøybljunni. Vostu hvað hendi við tæmun Aleksandrisku hannirðunum? Rombersku katolikkanir brugtu tei som grundarlega ui sunni bøybljú. Sujan brugtu tær nudju öldir at elta ettir og raun at ægilegja verulíu bøybljúna. Men trúfust kristin vardu hana enn tá við sunnum blegu. Tói tór lærtu at hann fyrir nútumans bøybljúversjónir sér sig fylgja upprúnalíu hannrítunum. Tá mæna tór ui veruleikanum við tei Aleksandrisku hannrítunum. Eller vi til Aleksandrisku hannrítunum. Men Gud lofa at varvoida óttans óina bøybljú, ikkje tver. Det best óin bøybljú som tú kanst satsa tunna tryggva, tann bøybljan King James Bøybljan. Amen. Og i brøyar tutningsjående bøybljir som samsværa, som standa á sama tekstliga grundarlega og så, som samsværa vi hana. Men King James Bøybljan den hagsta. Hon efste myndlodja. Luka vust som engst heimsmali nu i endatøyene. Heimsmali nu i endatøyene, ja. Fara frá at her. Þeir fara út og þeir fara út og slökktu at her til betur. Hygg. Ég haldi ekki að nærkandi tó som bøn. Men jú. Og en husmøtt i Danmark i 2020. Så tannu i Susan. Her tog seg jo med her. Jeg fant det og gjennom mappo. Og så herfra kom husgott i at bruka det. Men så har vi finnet anker ting at rett. Om bøn, ja. Viktigt at vi færre kommer sånn rundt om og i tingene som Bibelen lærer. Og vi vet at det tvei øyla viktige ting og troar lovins kristna, hins frelsta. Det sjående bøybljulesten av dem, men trygg vil lykke viktig som det at det hans bønner liv. Du kan ikke bare lese i bøybljene om kan du bygge. Og bøn sjående samskifte vi til frelsere, samskifte vi godt. God feieren, sonen og halvdjanten. Og jeg har så hørt noen talere til hos bøn og skriver notater Men det eise at i skriftene eller skriften lærer dere til imensk slø av bøn, altså til varierer til vårt felagsbøn, samsint bøn, troarbønen og bøn til fægeren i Jesu navn og så videre. Og jeg har så skrivet her opp bare sånn 8.4 og annet etter. Det første jeg har skrivet til bøn til fægeren i Jesu navn. Jesus lærte sina lærersvannar og så æsni okkun að bia til fægirinn í hansara navni. Og í Johannes 16, 23 til 24 sýr hann svo laus. Og að tói degi skulu til umbia mig ondju. Sannlega sýi tíkun, hvert som helst til skulu umbia fægirinn í navni múinun, hann vil gefa til tíkun. Hér til hefa til umbia ondju í navni múinun, umbygge og til skulle få at det er glede med å være full. Så han sier her i vers 23 hvert som helst til skulle umbygge fægeren og i munn og navnet han vil djeva til artikken. Ja. Og han sier ærestandig at om åren som er verande i artikken ta skulle umbygge hva det vilje og ta skal djeva stikken. Det stender omstand her er loj, jeg vet ikke akkurat hver. Men, og
Han sier også at elsker du meg, om du elsker meg, ta varvet i årmøyene. Så det at elsker Jesus til å varvet hans år, det vil si at glemmer deg, minnes deg, elsker deg, og akter deg selvvandet. Det ikke bare heve deg, men til å akter deg. Og her lærer han så åkken til å virkelig ombya fægeren oi hans er navnet. Ja. Halleluja. Nummer 2. Tresti ui bøn som byen samsverande vid Guds vilja. Ta kunne vi ta trest, ta vi bya og kjenne Guds vilja og bya og vita til at så som byen nu til Guds vilja. God vila til her, altså ta erda lute, ta erda lute til at man byr at man byr at man trygglast vid Gud. Du ta erda mor til at du vorst ja, men hætti er Guds vilja, Gud innskir at her. Og ta hefðu tresti, ta hefðu tryggf, meira enn annars. Fyrstu Johannes er brev 5, 14 til 15. Og hætti til að tresti som við hefa á hann, at om við umbyja nekka ting, samsverandi við vilja hansara, hann høyrir okkun. Og om við vita at hann høyrir okkun hvert som helst og við umbyja, så vita vid at vi hava ter umbønner som vi tro av av honom. Mestil ta suttja ta man lesa skriftina hos avgjörd hon til ongen ive til fyrir at vi skulle koma a linju vi Guds år og hava trygg, få trygg til Guds år og er a djev okkun trygg til a bia. Her stendur altså at om vi vita at han høyrer okkun, altså om vi umbya nekka ting samsvarende vilja hansara, så høyrer han okkun, så er þetta byggjur upp á hvert anna. Og om vi vita at han høyrer okkun hvert som helst vi umbya, så vita vi at vi hefa ter umbønir som vi tro av av honum. Så hvis vi by etter vilja hansara, ta vita at han høyrer okkun. Og om vi vet at han høyrer okkur hvert som helst vi umbya, så vita vi at vi hefa, det vil si hefa finnje, til umbønner som vi tror av honom. Så at det Guds år løyre til bøyna vi fra tog at vi at vita hva Guds vilje vi inn i det, og vita det så høyrande, og så vart du at du fast. Men det ikke her vi sagt at du alt du kommer bøyna vi, men at du hefur allukal til að trest og til að trunna at du farsta. Halleluja. Ja. So, men altså Guds ord sier altså til að altså vita við at við hefa og som við sötni fyrir að sötja í Markus 11 at ta við bíja så skulle við tryggva at við hefa finnst það som við talsum við bíja og svo sem skulle við få að það. Ja. Så at mengan tar vi til lesa og studera det som Bibelen lærer okkur om bøn, så det lengt utanfor det som vit, altså halt at vit innskja og at det her, men Bibelen sjálf lærer okkur til at vi skulle tryggva at vi få, og faktisk at vi tæva finnkje, og så vi det tredje bøn og i stedfester givnan myndulöka. Tan myndulöki altså det som Jesus hefur givi okkun. Men det det må ikke bara vera utan hjärsta, utan trygg. Det i mån til hvordan anden styrkir det, hvordan styrkan du kjenner det i andan til at utføra og til at sia og til at stedfesta og så vidare. Og hvordan du byr til det må vera ekta. Det må være ekta. Ikke? Lukas 12:19. Jesus sier ved sine lærersvåner. Så jeg djevet ikke en mått til å trekke av høggarmer og spordreker, og iver ødlund måtte fudgjendans, og ikke skal vi nøkron middelen møyna tikkun. Jeg djevet ikke en mått til å trekke av høggarmer. Og så det til, ja, han gav tøymen til her. Men lesa við Markus 16, 16-18, så sier han
at de skulle teka opp høggormar. Og om de drekka nekka deilig ting, så skal de ikke seka de. Lugis de ikke snir. Mått til å trekka høggormar. Hva er sånne høggormen her og spordrekkaner? Jo, det egentlig Satan og alt og rittel og andaner. Tar av alt. Og vi tar av mått til å trekka av, det vil si at underleggja det okkun. Kleira det under okkun, så vi er iver og ikke under tui. Hvordan gjør vi det? Jo, vi trygg og vi bruker Jesu navne, vi at tryggva og citera eller kjenne hva Guds ord sier, hva Jesus har sagt, hva han har givet okkun, at tryggva tui at det så, at han lå på det, og så løys få at det. Ja, men hva gjør det Jesus? Hva segir han við Satan? Satan frosta hann stóðu móti. Hann skipa í, kommandera í Satan, vík at rúmi Satan. Og svo þetta, ja, kunnu vit gera þetta, vit sterkari en Satan, og þetta vit ikki. Men þetta ikki og okkun sjálvun. Hvussu gera við það? Oi, Jesu navni. Gjörðu Paulus ikki þetta? Jo, her er under fram prætika, her kom en gente her, vi en menn, han anda som vilde tøla, hun vilde vittla i seg, men hun røste Paulus ut av hun. Men Paulus er ikke fri av seg, fyrst ned. Han vendte seg knappelig og sier vi henne, jeg skipet her i Jesu navnet, kom ut ur henne. Hva tente? Vi tar stemma, kom anden ut ur henne. Alltså han är inte anden som är i tal och henne till att hon hejar männen när anda. Hon fäxt via männen. Men han männen när anden ville töla och vittlöja. Och halt, få följt sig halda till att han anden som heser tal av och han anden som hade männen när jäntan hever till ögonet han sämmer. Men det var det ju inte. Tog vände Paulus här vi och stå andan i möte. Inte i sig själv hon. Oj, Jesu navne, säger han. Kom ut ur henne. Och i stunden kom han ut. Det var det samma som Jesus säger just. Hvor säger han och Jesu navne, hva märker det? Jo, det märker det att ut ur myndlöggan. Alltså, vi Jesus, vi tog som han lärde, vi tog som han utgiv. Vi hans navne är allt det som ombår han. Det vill säga, vi Jesus är sjálfun. Ska det hända? Det vill säga, att han brukte Jesu navn, eller brukte, det vill säga, ja, alltså, och Jesu navn, det vill säga, att Jesus gjorde det, Jesu ande, Guds ande. Jesu vägna det som Jesus har givet, vad är det Jesus givet? Jo, han har givet och hon myndelöga till att tracka och högormar och spårdräkar, och över allum måtte fudgjendans. Jag givet tecken. Men det som vi må suttja til det at han gav ikke tøymen bæra, det var ikke et øyngengs bæra for å prøve noe, du vet. Altså han gav tøymen av fjers, nei, tøymen 12, og så atur tøymen av fjers, og han sendte tøymen ut av prætika, og at grøva og rekke ut til andre. Men æren han fyrt til himmels, Så endur tekur han det sama. Og i Markus 16, kom lukka til Markus 16. Markus 16. Ja. Halleluja. Markus 16, 16 til 18, det er kjennet vi. Fra fyrstan. Så han byrstest han tog med etlo som det sjøvde til mætar. Ja. Og atela tørfetør av vantrygg og harløg av hjärsta, og så gjerne. Vers 16, og hese tekin skulle fylgja tøm som tryggva. Nei, man må lesa vers 16, høysene. Fra 15. Og han segir vi tør færre tiden i allan høymen og prætet ikke glede i bådskapen for kvörenskapen, ikke? Han utrur å være doktor skal være frelstur, og han utrur ikke skal være heldømtur. Og hese tekin skulle fylgja tøm som tryggva. Og i navn og munnen skulle de kasta ut djævlar. De skulle tala av nudjun tungun. De skulle teka upp høggormar. Og om de drekkin ekka deilig ting, de skal ikke seka de.
De skulle legge hendur av de sjuke, og de skulle komme fyrir seg. Halleluja. Og hendur til, jeg det hendur på en av veien. Så så han etter at Herren hei tala vi tar, var han møttingen opp inn i himmen, og settes vi høyre hånd gods, og tar fjore ut og prætik av alle steger, Herren virskande vid taumon, og stafestande åre vid tegnon fylgjande. Herren virskande vi og stafeste. Men det var ikke utan torra trygg. Hvis tar ikke tro og tog at Herren kom til det, og iverhøver vil til det, så lukkast som korsk sluttast tann kraften. Til Jesus sier vers 16, Hese tekjen skulle fylgja taumon som tryggva. Taumon som tryggva. Han sier ikke taumon tryggvande, men taumon som tryggva. Det ikke det akkurat det bare, altså hvordan blir du tryggvande? Hvordan blir du en tryggvande? Jo, du blir frelstur. Men taumon som tryggva mestjer nok røynligare til at taumon som tryggva just hesum. Og taumon som praktiserer hese ting, de får å søtja deg. Og så snart hevda vust seg at trus du hesum tingum, og praktisera deg, og så hever du til dimensjonene av andan og vittar som stafester hese ting, til at det er nekvar dimensjoner av Guds anda. Det er faktisk tjei dimensjoner av Guds anda. Til lærer Isaiah 11, 8 og 2 okkun, at det er andre ras, andre krafter, andre kunnskaper, andre ötterharrans, og så videre. Kom lukka til Isaiah 11. Isaiah 11. Stendur det om ta fullu fylluna av anda Guds, anda Herrans som skuldu kvöla yfir Kristus. Isaiah 11. Og det skal koma fram og en språti út ur stammu Isais, og en grøn skal vaksa út ur rautun hans, og andi Herrans, det fyrste, skal kvöla upp hjá honum, andi vísdoms 2, andi vits 3, andi ras 4, og andi kraftar 5, andi kunnskapar 6, og ötta Herrans 7. Hatt er hinn 7 falti andi Guds, som ein, personen andi Herrans. Men så hefur han 6 facetter som fylgja vi, til andi vísdoms. Kan en maður hafa vísdom av Guds anda? Ja. Kan en maður hafa vísdom og ikkje hafa kraft? Ja, faktisk. Kan en maður hafa vísdom og vit og rå? Ja, det kan han godt. Men hvis han evnokta kraftina, så hefur han ikkje kraftina. Hefur det ikkje evnokta kraftina? Og så er det så stendur oss nu andi kunnskapar og ötta Herrans. Andi ötta Herrans, tevat han andin som virkar i Jesus Kristi, ta han far inn i templi og reka ut tar som seldu her. Ta tjekkt upp for dem at skriva stendur at vannlet i hustun som reti mig upp. Ta var en heil av ötte, the fear of the Lord, som ta virka i Herran Jesu. Her er bont. Halleluja. Ja. Vi færa vujare til punkt 4. Trúarbøn. Altså, legg mest til, trúarbøn eitt orð som stendur i Bibelen. Og hvað trúarbøn? Til að byggja útrygg. Útrygg, ikkje vevn, til ikkje að tryggla Gud og bodja hans arm og få hann til nekka. Hvordan færst du trygg fyrir það fyrsta? Trygg kemur av tog som horst verur, og það som horst verur kemur við Guds orð, sigur Rómarbrevet. Så at kunna bygja rætt og kunna bygja ut trygg, það at kjenna Guds lyftir, kjenna hvað Gud hefur givið þær, og hefa hjarta fullt og andan tja þær, fullan av tog, og handla ut frá tog. Så hendir það. Jeg har skrivit 4:15, det ska vara 5:15. Det är 5 faktiskt, 5, 14 till 15 faktiskt. 14 till 15. Jakobs brev 5, 14 till 15. 14 till 15. Är några sjukor till grann mittlun? Lät han kalla av hinnar äldstu av kyrkjunni och lät har bia iver honom
salvandi han vi olju i navni Herrans. Og troar bønnen skal frelsa hin sjuka, og Herren skal røysa han upp, og om han hefur framt syndir, ter skulu vera fyrirgivnar honum. Altså, stendur ikkje bara bønnen burde frelst, men stendur troar bønnen skal frelsa hin sjuka. Troar bønnen. The prayer of faith. Det vil si at det en bøn som byen uttrykk, vittrykk, som du hever i andanum, årsaka av to stendur av nøkron. Det ikke vevn, du hever en fullvisso, trykk er fullvisso om det som vevna verur. Og en samføring om tar luter, som ikke enn er satter, sier Hebreabrav 11:8. Trygg vir fullvissa om tar lúter. Kom lukka til Hebreabrev i 11. Til point nere, ja. Ja, Hebreabrev i 11:8. Vi citerar det rett. Nu, trygg er hitt evneslia, av tingun vevna etter, trekkvi ting, ikkje satt. Trekkvi it. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Tells ja, trekkvin legger halda, trekkvin grøyper om ta tingene som du vevnar etter, men hon ta evneslia. Tells ja, hever du trekkv, og du hefur trygg, men det ting du vevnar etter, men du far trygg, sanna trygg, så djevist han tryggvin ikkje fyrr enn du hefur pregve om þær tingene som du ikkje enn hefur seg, men du heldur áfram i trygg, inntil du hefur til evneslia, the substance, til å si at tryggvin manifestera, til å si at det komi, det som du fyrst vevna etter, det som du så fækst trygg fyrir, og det som du bast etter, og ikkje sleppte god fyrir du fækst det. Du stendet at tryggv hitt evneslia. Hon hefur du trunna, så hefur du til evneslia. Du hefur du trunna, så hefur du langt til og i andanun, som tu vevnar etter. Men ta man snakkar bøn, så skal allt koblast saman til austin som vi langar að lýsi, til að byggja samsverandi við Guds vilja. Du måst kenna Guds vilja. Du måst vita. Ja. Du måst vita og søkja Gud, søkja hann og spyrja hann. Og kanna Guds ord og kjenna Guds ord og standa á tui fyrir at kunna bia trúarbön. Halleluja. Nu fer vi til Markus 11:24. Ja. Markus 11:24. Halleluja. Markus 11:24. Så i 5:3. Tu sigi etikkun, Jesus sigur altså, tu sigi etikkun, hverje ting som helst uti tråa. Vi laus akkurat om det at vevna. Men her sender, hverje ting som helst uti tråa, ta i det bia. Trygg vi at ditt møttekka teg, og til skullo heva teg. Vi må lesa det om atur. Tu sigi etikkun hverje ting som helst uti tråa, ta uti bia. Trygg vi at ditt møttekka teg, og til skullo heva teg. Ja, halleluja. Hverje ting som helst, hver som helst altså, uti tråa, ta uti bia. Trygg vi at ditt møttekka teg, og til skullo heva teg. Hvordan kunne vi tryggva tui at ditt møttekka teg? Vi må kjenna god, kjenn hans vilja, kjenn hans hjärsta, og i samfellag vi han, så annarkur farst du trygg eller ikkje.
Det også hva anden gjør der. Og hver en støye du ui trunne. Altså ui tog at hava trygg ui bøn, altså. Til testleie av trygg vi tås om. Det truar bønnen. Det en avvist trygg. Det samfunnet vi god. Det heile anden ut her. Det ikke to tømmer og lukka som du varst. Nei, det anden ut der. Heile anden ut der. Som viskar djevur til trygg at bia og så det snart at du kjenner god og kjenner hans vilja at du tar hans bia inn ut her og samsverand ut her og hava trest ut her ui bønene at ta ikke, at du spyrst god men ta bia du ta bia du samsverand ut guds vilja ta det som om Jesus bia ta det som om god talar ut här och säger kvätt i vera skall. Kvätt i vera skall. Ty att Jesus säger här bönt åren i vers 23. Bönt åren här säger Jesus från vers 22 och ja, från vers 21. Jesus säger akkurat banna och trä här som döj på den här vägen. Og Petur komande til i hoa, sier vi han, mørstare, så i figutræi som du banna erst, fallna borstur. Og sværande, sier Jesus vi han, når vi tøyr, hevet trygg var god. Hvis Jesus sier til hevet tøyr, hvor skal han så ikke si at hevet okkun? Altså, hvor skal hetta bæra vera til apostlanar, eller til fyrstu kristnu, og så stendet det her i bøyblene, og vi forklarar det borstur, hva søren feilar falt ikke? Jeg spiller bare. Til Jesus sier vi er, til jeg sannelig sier jeg tikkun. Tikkun, hva en tikkun? Jeg tikkun også nokkun. Ja, det i alle for mer. Hvis det ikke er tikkun, så skal det i alle for være mer. Er hver som helst ting? Nei, omkylda. Er hver som helst? Hver som helst? Til jeg også nye. Er hver som helst, vi skal sige vi hette fjallet. Verið þú búr flott og verið þú kasta inn í sjekvin og skal ekki ívast úr sunnu hjarta menn skal tryggva að þeir tinginu sem hann sigur skulu bera á hann skal hefa hvað sem helst úr hann sigur sartu ekki ívast menn skal tryggva hvossu hefur þú það hvossu ívast þú ekki hvossu kannst þú tryggva. Jo, det vi samfunnet, og jobben samfunnet vi god, og å vite hva han vil. Jeg finner det av hva han vil. Finner det av hva han vil. Halleluja. Hva vil god? Finner det av hva Jesus har givet deg? Finner det av om Jesus, om til dømes grøying uirokna og sattargjerne? Finner det av tog? Døgi Jesus, altså betalte Jesus fyrir okkara sjukdomar eller ikkje og byr så god utfra tøy men vel veit det at det sjukur som til deia men det ikkje allar som til deia og onku tøy ikkje god a grøa. Og mennsu vi, altså, Jesus døgi fyrir okkara sindir, okkara kvalir og okkara sjukur til andi, sál og líkam som han hefur umfætta við sunnum sottarger, við sunnum fulltjörda verki. Við sárun hans er að fengu við hálsubelt. Og hvordan stafesti Jesus tei orðinu? Jú, í Markus, nei, í Matteus 8. Stærfestian Jesaja 33, 4-6. Og hvordan er stærfestian hans i årene at han bærer akkurat vøyklager og tåker akkurat sjukdommer? Hvordan er stærfestian hans i årene? Bærer vi av fyrtjeva? Når vi av grøve sjukdommer, stærfestian hans i årene? Matteus 8, 16-16.
Og ta i kvöldi var komi, førdi til hans, teg til hans er among, som var heltidjum vid djævelun, og han kastaði út andanar vi åresunun, og grötti öll som var sjuk. Eta måtti vera uppfyllt, som var tala vi Isaias og profeti, sigandi, sjálfur hann tók vojklokkar varar, og bær okkara sjukdomar. Og ta du leser Isaia, trujalt trus, så det ikke bæra til de som Jesus tante i løyvesunnen. Jeg mener, hver er synder bæren? Bæren ikke synden, ikke ætlun? Tøyen som han fyrgav, men han ikke gjør, og tøyen som han fyrgiver enn? Jo, vurscht. Ja, men hver er sjukdommer bæren så? Bæren de som han grødde, men han ikke gjør? Blev han ikke grødder at når Jesus var ferdig limmals? Jo, apostlarna och Paulus tar grötto. Inte tar, men Guds ande och vi tar imon. Och i kraft av kvarion, och i kraft av Jesu namn. Men tar det er i kraft av Jesu namn, så är det inte bara hans namn. Det är kvart han har gjort gott för det. Kvart han har betalt för det. Har Jesus betalt för det, inte? Han har betalt för det alla hans synder. Och vi svarar att han ska finna vid hälsobot. Vi svarar han säger vi grötter. Så det är att virka och trygg till att grupa om det här. Det är att täcka det till sin. Och vara och sin tur konsekventur och sin tur, vad ska man säga, troskor. Inte släppa, inte gevast. Men att köra och praktisera stängsna. Halleluja. Ja. Trygg vi att det här var finnit dig, att det här var mötit dig, och det skulle häva dig. Trygg vi. Hverje ting som helst till troa, ta i det bya. Trygg vi att det här var finnit dig. Att det ljöva märkligt, ja? Att trygg vi att det långt hever. Hver hever du tar finnit dig? Jo, fra Guds hånd, fra Guds sujo. Att du långt hever det i andanen. Hvordan hever du det i andanen? Så att vi løser her i Hebreerbrevet 11. Trygg hitt evneslige. Trygg hitt evneslige. Ja, men trygg ikke bare andelig. Når hun gruper om det som hun byr om. Men ta vidt bya. Ta det ikke bare for at øya da opp og på okkara gynder på okkara kjøtt. Det er for at det kommer til i punkt 11. Det er bøn som er byen til fanutis. Det er til man byer via en halvtlig motiv. Bæra for at øyet oppåpassende gjerner. Ja, men det er ikke bøn etter Guds vilja. Bøn etter Guds vilja er ta i okkom verulige mangler nekka. Og ta i vid verulige hava tørv. Og ta i vid oppa forhånd i forvegen. Liva så som god vil og god innskyr. Vi er gjerar av hans år, vi akta hans år, vi tæna trofast og vi tænast og han og giv i okkun, men okkun manglar til dømes og en bostad, eller en bil, verulega. Altså, hvis vi tar stand og manglar det her, bilen er gammal, vi til dømes, og vi bia god om at, kan du djeva meg, du har hjelp meg å få en bil, og det er ganske trobult, men det er verulega nekka som det har bruk for det. Til dømes, man kører bøyblir ut, eller man kører ut og kanskje evangeliserer. Men man manglar av ting, man manglar av oss ting. Og man byr god. Og til innløsande at vi da, ja, men vi da brukfyrsten her. Vil god så djeva til? Eller er han karkur? Nå er han vil djeva til. Og så vil jeg. Og så vil jeg. Ja. Hik. Vi kommer til punkt 5. Det er sindi sterk að segja som það er. Men Bibelen lærer sig tingin her. Og til þessu öyla kjælt að suttja til að man tosar um þessu tinginu og svo er negg kjætan lúpir á tjá negg um bóna vegin. Ja, men er ekki New Age? Er ekki það sem New Age er praktisera?
Men hör her. Satan, allt som Satan ger till efteräpning är att som god ger och som god till vi giver. Det vill säga att det är något som är satt och rätt och rönt och är god. Men Satan kommer, sagt du, visst ni fundne och efteräpar och brukar tekniker. Att du ska se att jag mediterar och suttar och visualiserar och kommanderar, men utan att känna god, utan att vara filtra hålla andan och allt det. Ja, men det är så man det falskt. Eller att som i New Age, det öppnar sig för andra världen som höllt och har ytterligare andra ryser, men det vill det inte vikänka, men det var det. Og vi tog andalige kraften som tar ut av dem, kommandera og bia og sitta og mantra, du vet, og se opp i sammen og kommandera ting, og kanskje ting hender her, men tar det gantur. Men dette som Jesus lærer sønner og åkken, det er ikke gantur. Men Jesus sier at hver som helst, alltså han säger vi tar det vill säga sunnar äknu och till rösten i åkon att om du trust och inte ivast och trust ut din hjärsta att det som du säger ska du få så ska det hända så ska det hända. Ja men kvart vill det säga trust ut din hjärsta det är inte ditt hjärsta läser vi av hållet andan. Nå, det är i samråd och i samfulla vi hållet andan. Det är i bön. Det är söka god. Och så lär hava fri för det och vita god vill att det är. Och så kommandera det i Jesu navn. Ja, men det sagt du apostlarna ger och gärningen apostlarna tror Paulus, när Petur og Johannes stod yfir fyrir annan höstun manni som bæ om almosu. Petur stekkar her. Silfur og gull hef ég ikkje, men það som vi hefði, það gefi ég þær og navni Jesu Krist statt upp og gakk. Og hann sprakk upp. Hann gaf honum nekka. Og það var og Jesu navni. Það vil sé að það var som om Jesus stod her og gjörða sjálfur tog ég Guds andi virka í gjögn hann. Han heitrik, han visste det. Og han handla i her, og det hendte. Og kan det hende i det? Ja, det hender i det. Trygg du i etla oi. Jeg vet at det hender i det. Jeg har selv sett det. Og på ymsa måter, disse tingene er ikke alltid loika. Det kan være momentan. Og det kan også være gradvis. Det kan være en grøying som hender kanskje over 2-3 dager, eller 2-3 viker, men det kommer vendt ui fra tøy stunden til å kommandere og bast her på en lei hender og salve ei, det kommer vendt ui, og vi kommer til blågrøtter. Ja. Og du sier at det skulle hende i Jesu navnet. Du visste det. Du har trygg for det, og det hende. Punkt 5. Bön och trygg här till bjauar tänkun att hända. Bjauar till att säga kipar, kommanderar kan man säga. Till Guds vilje er kunnor och grajor. Och till hävor trygg till dess. Vi tar långt och lyser Markus 11:30. Men lätt att läsa det efter. Det gör han inte. Jag aldrig vill täcka bara tjej tänkun det. Täcka först och tjej. Och så fortsätter vi vidvis ner nästa fyrt. Hva sier vi til Markus 11? Markus 11, 32. Ja. Og Jesus sverar og sier, sannlig sier tikkun, nei, Markus 11, jeg leser for kjært, 32. Til jeg sannlig sier tikkun, er hver som helst, så sagt du måtte suttet her året tikkun, ta en så sier hver som helst, så er det hver som helst av tøymen som han tåser vi, hver som helst av tøymen.
Og det tørr, så det også noe vidt. Hvor som helst, og jeg skal si av dette fjallet, være du bortflott, og være du kasta inn i kjekven, og skal ikke ivast og i sunne hjärsta, men skal tryggva, at de tingene som han sier, sagt du sier, ikke byr om, men han sier deg, og han tror, og han ivast ikke. Ja, hver her han tar trunna fra, og at det ikke vevn, men hette trygg, ja, men hette godslev trygg. For han sier det langt her, i vers 22, heve trygg var god, det vil si at det at heve trygg var god. Det ikke trygg var tunne trygg, og det ikke trygg var tunne år. Så det ikke trygg var trygg, det trygg var god. Og sånn trygg av god finnes det ikke utanfor samfellet vi god. Dette at kjenne god. Og sjåvande utjøkken sånn hans, Jesus Krist. Det bare en vever til gods. Og det bare en vever at det var samfellet vi god. Det utjøkken Jesus. Toi sier Jesus at vi skulle bya til fægen, bya fægen i hans navne. Og da vi bya fægen i Jesu navne, så det som om Jesus bær sjålvor. Tu ta i kraft av tu som Jesus hefur gjørst, og hver han og hva han hefur giv i okkun, hver lyfter han hefur giv i okkun, hva han gjørt i krossen hun, hva han vann okkun skurris høsta til han blei pushkavur. Og hver lyfter han hefur giv i okkun, om hver tetsin skulle fylltja ta tøymen som tryggva, og så vi så vi så vi er. Teka vi alt her til okkun, og standa at hui, og fullvois om disse ting, og handle herutfra, så kunne vi be at troar bøn. Ta ikke langt så usa litt, så du vakt, gav og god om det du vilje. Nei. Nek annet at det kan være, at det ikke alltid Guds planer, Guds tøy, at Gud, når vil Gud handle. Men her det til, jeg byrja að byrja til Guds, byrja til Guds om að sleppa vera hans ambo, om að sleppa vera bruktur af honum, að vera lautur af honum, herri einsi að virka fyrir þig, einsi að vitna fyrir öllum fólkum, einsi tói ég vitni að þú stafestir orði við tegnum fylgjandi sem þú stendur í Markus 16, herri tegi yngst, gefu Guð gemar þig, sökju þú Guð, ikke bare øyne for, men vi værende, vi tog innstillingen og tog bøn, så får jeg ting å hente. Jeg vet det. Jeg har opplevd det selv. Men dette her, da man snakker om disse ting her, så dette øyne pastor av troarløven. Dette ikke det som alt dreier seg om. Og du kan ha disse tingene rødt, men du en fastlærer annars, så nytter du ikke. Du måst læra rætt om Gud og om Jesus og allt annars omframt. Og hefur du så hætta æsini? Jesu, det rætt? Og hefur du det rætt og vorst akkurat kvói, du, tui at Jesus lærdi okkur hætta, han gæf okkur hætta, hikta stendur hér, han lærir, og du kannst utpensla þetta akkurat hvist det ja, men så hefur du det. Hætta hvist Jesus handlaði? Han og i samfellet vi fæger den. Gjør det så som han gjør det her. Han begynner med å si, heve trygg og god. Og du bor, kjenne god. Heve samfellet vi god. Begge til god. Høyre fra god. Trygg ved du som han har sagt. Og ta i han taler, handler så. Gjør det som han begynner. Gjør det som han sier. Ta kan det være galtant i tunn løyve at du kan sija vi etter fjalli veri du burflutt og veri du kast inn i sjekvin. Sagt du, jeg veit om folk, jeg har sett det. At folk hefa stegi framan fyrir øynum som hefur sjukdomar og jeg veit at folk hefa kommandera svullun. Stærun svo stærun sum man neve. Og kommandera. Og Jesu nafni at svullurin skal løysast og han skal forsvinna. Og han dottna golf.
Og jeg vet om personer som sjalver. Og en personer har en knikil. Og han bæ og bæ og bæ og bæ i tungkun og bæ i andanen om at knikilen skulle færa. Og knikilen forsvann. Knikilen, en kreftsvotler, forsvann. Ja. Halleluja. Og jeg var i Bø i 1995, vi Marne og Frans. Og Marne hei øyla sterska trygg til a bia fyrir fölkje, og da kom folk fram, her kom mitt landa og en kona fram. Her albuin var pura lastur, og jeg bæ så saman vi Marne, og hon hejat her at hon stöpar og kommandera i ölja fast og Jesu navne at det skulle hända. Og då hon hej kommandera i 2 minutter, det var inte att och fram allt möjligt tvall. Hon bara kommandera i och blev vi kommandera. Det var som att sköva platta in till det hände. Och hon trodde att det får det hända och hon gavst inte för det hände. Och så bräkade jag och knäkade jag i armen och armen blev bojner. Jeg stod her og holdte hvert brek og hvert knæk. Ja. Og det er ikke noe mystisk. Det er ikke New Age. Det er ikke mantra. Det er ikke yoga rui. Det er einfalt trygg av Guds ord og hans lyfter. Det er til å kjenne Gud, genga vi honom, elska han og være filter av honom. Det er hva det er. Ja. Det er løyve ui gode og vi gode. Lætta mig lesa nu òsne Gjerningar Apostlana 3.6. Gjerningar Apostlana 3.6. Ja. Fra Gjerningar Apostlana. Fra 8. Nu Petru og Johannes fører nian saman inn i templet om bønartøymen, som er nødgjende tøymen. Og en av oss er mævur, lemmen fra mævurløyve mævursøynar, ver boren, kvendt har løtt og dagligan vi til apostri av templen som kallast Fagra, er vi almoser at haumun og jinga inn i templet. Hver, suttjande Petur og Johannes, om affæri inn i templet, be om en almoser. Han lemmen fra mævurløyve. Om en almoser. Og Petur, festande sunni eiu og på han vi Johannesu segi hygg og okkun hví te hví skulle han hitja at høyr jo til nekka vi egna kontakt til nekka vi at anden virskar i Petur i her og anden arbeidde jökn han og han fekk trygg vi at hitja på Petur til Petur hei trygg til hongu sem av oss du og han gav getur et taumun han gav getur han hukte tjukt. Vantandi að mjóttekka okkur enn, okkur, hvað er nú að fóa? Ja, hvað segir Petur svo? Þá segir Petur, silfur og gull hef ég öndju, men slugt sum við hef, gef ég þér. Úi, náni Jesu Krists, rúis upp og gakk. Og hann tók í högru hondun á honum og litti hann upp. Og í stundinni mjóttekku hans er að fötur og ökla bóin styrki. Hver fengið þið styrki frá? Frá Guds anda. Hver, hversu kundu sagði þetta hongur allt saman og þessi Jesu leið hendur að þeir til er en yfirföring af kraft. Yfirföring af kraft, hvað snakkar þú um? Ég með minnst þú ekki hina konuna sem kom attan fyrir Jesus og hún segi og hjartasun, hvað segi hún hjartasunum? Um ég má best nema við faldin af kappa hansara svo skal vera frusk. Og ta ég hún gjörði til ta mesti Jesus et magn virtue er kraft til Guds kraft magn fyrir út úr sér og hann spyr hver nefum við og þá sé ég nek fölkur altså öll nema við þið nei, ég mesti et magn fyrir út úr mér kraft fyrir út úr mér og ta sem konan attan frá og sér það var hún og fortell alla sövna að hvað sem hún var en grödd og somstund sagt hún nem og Petur hann tekur ui hann og littur hann upp og hyggur upp á hann og
så hvert som han røyser han opp, så møtteka han sara bøyn og alt styrke. Så sånn virker det til. Halleluja. Ja. Og han, og så stendur vi her, og han løypandi upp stau og jack. Og fær vitt innvitum inn temple, gengandi og løypandi og prysandi gode. Er støylet? Jo, jo. Og så er det gjerninger apostlene av fyrstan. Fyrstan. 8-20. Halleluja, takk herre. Takk herre, legg deg av bojadrakken. Hundren er vi i kvöld. Bojadrakken, legg deg av. Ja, ja. Hik. Og til seten av oss som er vår lustro, måttleiser i fautum søgnum, verande kripel fra mauerløy og mauersøgnar. Akkurat som hin, kripel, til satt til det som er kriplar, fødselsnar som omkant av gynnsi søgn, som aldri er gynnsi. Hin sem vi hørte Paulus tala, hver til Paulus, støvfastliga skoande han, akkurat det samme som Petur, støvfastliga skoande, til hans jeg hukte fast, støvfastliga skoande han, og varnande, at han hei trygg til å være grøttur. Han hei, sagt han sa at han hei trygg til å være grøttur, til selv som heva til. Og hver fer han til, han fikk det fra årene som var tala, til hans jeg, Paulus må hava tala bæði um til at Jesus frelsir og til at hann hefur kraft til að gróa. Og så hefur sem efrin úr sinni hjarta fingi trygg, kundi ég kannski að blífi grættur. Og så byrjar hann, og så høyrir hann tala mér, og knappt þessu hefur hann trygg, jú, ég kann blífi grættur. Så situr hann her spentur og bújar, hann kannski situr og raunir að arbeida, raunir að fá lúið úr bæninu. Men så sigir Paulus við hann hér úr vers 20, altså, hver støvfastliga skoandi han og varnandi at han hei tryggt lefra grøttur, segir vi enni herrare rødt, statt upprattra fötudunnar, og han sprakk og jack. Han sprakk og jack. Sæst du, skal du hefa tryggt til fyrir grøying, skal du hefa tryggt til að bia grøying, så måste du fylla ditt hjärta vid hur som Guds år hefur att säga om gröjning. Till dömes till han. Ösen, alltså, till en pastor av löven och gode. Det är det ju. Ja, men det är det ju. Ja? Ik? Hver är vi till? Ja, ik. Jag läser här Rom 2016. Så kemur ta trygg vi høyring og høyring vi åre gods. Altså, her stendur trygg kemur. Trygg kemur. Det vil si, hvis du ikke hever trygg, så kan du få at trygg var koma. Hun kan koma, og knapple så er hun her, hun vekser. Hvordan kemur hun? Vi er høyra. Og hva skal du høyra? Guds år. Tell sig att han som talar, han må tala så som Guds ord talar. Det säger Jakobsbrevet. Om enkel med vår tale, lät han tala så som oraklar Guds. Så som Guds ord talar självt, tala du till han. Samsvärande vi till han. Så kommer trygg. Trygg var kvärt, trygg var Guds ord. Och om du trygg var Guds ord, så har du trygg var god. Så kan god viska. Hvordan viska god? Han viska vid åretsynen. Og vi andas honom, ori og andan honom, ser man. Halleluja. Amen. Hik. Vi hittar på punkt 6. Det blir sin tumor en tumme, det är svi. Vi tackar helt avsnitt, vi tackar punkt 6 och tjej. Samsint bön. Samsint till er, ta en mång tryggvande samna samman och bia samman om avvist ting. Att ta er en avvist dimension. Ui andan og ui bøn som ta hendir og ta virkar av en seljan hatt hvað hendir ta, hvað hendir ta? Jú, jarsjolti en ta jarsjolti, ja, jörin skalv og ta var öll fyllt vi halka andan og tala og vi miklar kraft gjerningar apostlana 4
fra 23. Og verande latner fjæra fyr og tøyr til sitt egna samlega, og bo av fra ætlu som tøyr fremstu prestaner og eldstu høyt og sagt vi tøyr. Og tøyr tøyr hørt ut til, litt tøyr oppsynna rødt til gods vi øynun samlega om det. Øynun, with one accord, samlega om det, til å si at tøyr sam, ikke bare samsint, men åtti andanum. Og vi øynar rødt, til å si samsint, øyn og øyn, øyn malt, with one accord, til å si at det var åtti. Ikke bare åtti hoanum, men åtti andanum. Vi øynar samlega om det, og sa du, Herre, du ert god, som hefur gjort himmen og gjør og tjekven og alt som vi tar mer. Som vi munnet tjena at hans Davids hefur sagt, hvor loika hinn høytnir auur og hvor umundar fæltse fanfangtar lúter. Gjerrana kongar steg upp og stjötnarni vore saunar saman møtti herranun og møtti Kristiansara. Tu ja sonnunu møtti tunn høyliga batni Jesu, sagt du, tar byggja Guds år her, tar setera Guds år. Og så koma dörr til et her, tu ja sonnunu møtti tunn høyliga batni Jesusi, for en tu hefur salva, Begge Herodes og Pontius Pilatus saman við høytningunum og falki Ísraels veru saunaði saman. Fyrir að gera hvert som helst í hondtun og ráttut evrót og fyrir fram að vera gjörst. Og nú, Herre, lúið at tørra høytanum og void tunnum tænarum at við öllum dirfu tørmi að tala til tór enn að bönn samsverandi við Guds vilja som vi stærfest i punkt 2 av bønnen må være, ja, så vurster hun til. Tar bygge om mer drivet til å tale, og om kraft til å stande med det. Og hvert, vi har til drivet at vi har tale til tår, og vers 32, vi at ratta fram tunne hånd av grøa, og at teki nu undur mig a vera gjörd vi navni høylega bandstunns Jesu. Þetta bíða þeig, samsint, öll kyrkjan. Atan á að Jesus verðin limmals. Ja, men hvert hættu þar finnji som gjörðu múnin? Þær hættu finnji høylega andan. Og hvert, er hann færin í hann? Ja, kannski er hann færin frá þær. Ég leti hann ikkje færa frá mér. Ég hef það sama som tör. Hvað hefur þú? Ég hef skriftina og Guds anda. Ég hef Guds lyftir. Ég hef Jesu Kristi fullgjörda verk. Ég hef hans lyftir bön. Og þessum langa að lýsi í jaksbrefnum. Og lyftir bön standa alla stanna. Góður sé gífi tæmin okkur som hann sé gífi okkur. Góður þann semu. Ja. Og hvað endir hér, vers 31, og tætar hættu byggi, vers degi rist, her það voru saunar í saman, og tær voru allir fylltir við halga andanum, og tær tala af Guds or við dirfi. Ja, men það var þetta bara om, að við allir dirfi við mér að tala til þú or. Og að rætta fram til að honda gróa, hendi þessu vujar, ja, það hendi vujar. Kapitel 5, Ananias og Safira, þú veist, það hendir og ja, halleluja, Herrens stafestir sútt úr, halleluja, ja, halleluja, ja, hikk, og samsindbön, ja, Gerningar apostlana 12, Gerningar apostlana 12, 5-16, halleluja, 5-16. Petur, han vil sette fastur her attur. Særlu, það verðast undir holtun og bult, það verðast undir skrumblut, það var buldur og brekk og lúfunum sjá apostlunum, og svo vilja við bara sita svo fytt og hefa allt svo pent og vera svo virli og velsatt í eigunum og haumunum sem við dottu að prætika fyrir. Og slett ikke være domt. Heimen er slett ikke dame akkur. Vindskaper vi heimen er fudgenskaper vi god. Og hva er tekken til alle menn til å tale vel om tekken? Nei, det er godt tekken til heimen
tala illa okkun og heldur okkur þessu vöku allt mögulegt. Gjerningarnir 12 frá 5. Petur tói ver hildin í fangsli, men bön ver gjörd utan uihald av kyrkjunni til Guds fyrir honum. Av kyrkjunni. Utan uihald, tals ég tefur öll samna í saman er og bæðu fyrir Petur. Utan uihald, konstant. Tei lótu nøy tertu hey lót sæka tíki Jakob og drípian so tók hann Petur ausna og so tappir ég kyrkjan að bíja Petur er fangsli hvað endir so vers 6 og tá ég rótus vildi að først hann fram ta somu nóttina svev Petur millum tvær hermenn bundu mit tveim fømmun kjetun og varmennir framan fyrir dittnar vakta og fangsli og so í Angel Herrans kom upp på han och ett ljus skein i fångslen och han slog Petur av sugna och röste han upp seende röste upp skundsligen och han sa Petur fotlo av från handen hans herra och angelen säger vi han gir te och statt nøy och bint av sandaler tunnel och han så gör det och han säger vi han smugg kläget ut om te och fylg mer og han fær ut og fyllt i honum og visste ikkje at han vær satt som vær gjørst av vanklundun men helt han sa henne sjøen. Ta ut av våre færne fram vi henne fyrst og ære vaktene kom og tør at jadenportunum som løyer til stegarins som oppnægist fyrirtøymun av sin egnu åndtingun og tør fær ut og fær af fram og gjøkken øyna gøttu og vi tar samme for angelen fra honum. Og då Petur var kommet til sin sjål, segi han, nu veit vi vissu at Herren hefur sendt angelsoinn og hefur utfruja meg utur hånd Herodesar og fra allari ettervantan jötana. Og då han hei omhugsa henda lot, kom han til husar Mariu, Mauri Johannesar, hvers tilnavn var Markus. Her mong var sauna i saman biande. Og som Petur benka i auditnar apostunun, kom han genta a goa hverda vær, nevnt Rota. Og tog hun kjente røttene av Petre, åpnet hun ikke postere vegna glede, men rann inn og sier fra hvordan hun Petre stod fremmefyr postere. Og de sette vi henne til vårt ev. Men hun støvlig av åtta ei, etter hver enn ta så løs. Ta søtte de til åndelandsere. Men Petre helt av fremme benka, og tog hun til å lete opp dittner, og så han var det offeren. Det var affären om det att det var hänt som det hade blivit om. Det är bäu och bäu och åtta nu i allt. Gås lunch i det var inte. Fyrtio timmar, två dag, tre dag, en av vik också av det. Jag vet inte. Men det hände. Och det samma är hänt. Och i Kina. Och i 2008-2002. At ein som heter Brother Jun, som vi kallar vår en himmelske mæveren, en tryggvande mæver, han satt i fangsle, jeg vet ikke, lenge tog i fløyreferier, og en er for fasta i en halv fjerste, han måtte døy, men han kom så fyrst, og på bokar og bardur og alt mølt, og det er bæv og bæv og han bæ, og kvæt, en angel, akkurat som her, en angel, lytte han opp, og lytte han ut, Huran har oppnavust, utur fangstlun, og en taksabil stav bojaje, og kvært. Nei, han lødde han utur Kina, og til Norra. Hvis mæveren er veri fargjon, jeg hørte han tæla. Han veri fargjon flar, øyna fyrir tverfyrir, og jeg lyser bøtjuna, den himmelske mann. Så ikkje tvatla tid, vald signa han øyetikun. Og så det folk, hvis man forteller slukt for folk, så ser jeg det til liggen. Det er kraft, altså. Ja, nå. Som kan man ikke hjelpe, men som sagt, altså, som sagt, legg merke til, vi snakker ikke om sensasjonalistisk om kristendom. Så det er som kristen som vil jeg bare ha sensasjon, og tar at trygg, Hon køyrir ikkje, hon ikkje, og tei tøym ikkje, utan tei bara sensasjon alla tøyna, og tei åtsle av underhalde. Så vi er ikkje her.
Men vi er heller ikke her at vi er nok til å sysse ned og dempe og sløtje Guds anda. Ikke talinger om. Sagt, hvis tingene skulle være rett sammensett, og dette skal være en parster av holdene, og det skal være samsvarende ved Guds vilja, og dette skal være en parster av en ekte av en sånn og livende kristen løyve, som en hold, og som er rett sammensett. Ja, halleluja. Jeg halte at hunden renner seg for at kvile som er stand til at han hører at jeg tåser så hardt, og da helder han det at nu pappa blir en øver. Men det er ikke øver, nei. Ikk, så kommer vi til det sørste. Ja. Støvo daglig bøn, til å si akkurat som først bønerevner, Rom 8, 9, sagt du. Til som vi ting, det er sagt du, oi, det er at bi og trygg og kommandera, og du hever trygg her, og det som du bi og fyrir hever trygg, det er også en ting som Gud virkar. Gud virkar da. Vi andasunnen, vi åresunnen, men det er vi tog at avvis ting vera prætika og prætika i ratt. Og trygg kjemur av det som hårdt verur, og ta i teg tingin er til stegar, og løtan er tan ratta, ta kunne ting henda. Ta kunne ting henda. Det er òsne vi til at du prætikar trygg. Ta kunne det henda. Men så er òsne ånder bara, du veist, at du byr støvut, byr fyrir tingun, byr fyrir landi og falki og fyrir tunnu bötnun og fyrir samkomunu, fyrir pastorunun, fyrir dittun, fyrir dattin. Kvön det ut og det inn. Det er ikke akkurat det du kommanderar hefus reilja, men du byr om Guds sikning, Guds varvorslo, du byr om veting, du byr om og allt det her. Og at du byr fyrir landi og prestun og det varst at teimu at Gud må salva tar eiju, ta må oppleva suttjande, at Gud må senda veting, at Gud må ruska lagtingsfaltje upp, rista da sundru saman, du varst, gjav dem hjertastöd og ditten og datten, du byr fyrir dem og sjåvande, ja, ikke? Rom 8.9, Paulus sier så løys, til að god er mot vittne, hverjun er tæne vi andamunnen og glei bóskapet sonar hansara, at åttan uihald er nevne tikkun allt hui ui bönun mönun. Hverje? Jú, mönjöðna ui Rom, her som hann hei veri. Som hann hei stóna, veistu, Petur, nei, Paulus gjörði trutjar misjónsferir, hann hei veri i Rom, og hann hei prætika her. Men nú er hann, altså, nú skrifar hann Romar a brevi, og það skrifar hann frá, frá Korint, og til sent vi föpe og en tænara kyrkjunar og i Kankreo. Her skriver han altså til romverjan at han byr fyrir dem, åttan og ihalt. Han nevner tikkun allt og i bönumunum. Hefur tu en bönarlista, her du nevner avus ting, tæv ég. Jeg har kanskje, jeg var ikke, jeg var 20 av en som jeg nevner daglig av min morgenbøn. Tenk, faktisk som jeg byr for, som jeg hadde blitt frelst, som jeg ikke, men jeg gjevist ikke. Og byr for faktisk som jeg var ny frelst, og vøyk og sånt, er god man styrst av deg, og var vøyt av deg, og sånn ikke. Nevner tikkun alt, og i bønum munum, halleluja. Så er det Rom 12:12 som det syste. Rom 12:12. Hygg. Fagnandi i vevn, tolnir i trångslu, haldandi áfram, tráligani i bøn. Haldandi áfram, það sé að fortsetta, halda fram, tráliga. Ikki bara fortsetta, men tráliga. Hvordan gerir man ekka, hvis man gerir tráliga, og í tói og átói. Enda lest, altså det vil si at du heldur å ha, og i bøn. Hva er det? Jeg tider til den daglige bønder.
Og tutt bønarlöv, at men a bønarlöv det som vi suttja og tjokkna til studi her, vi tinkja på bøn og i sinni hald og i bøblene, at det forskjellig slø av bøn. Og du må styrkja alt det her og kjenna til alt det her. Og Jesu navn. Halleluja. Herre, vi takkar deg fyrsta stund. Takkar deg fyrir det som vi tar seg og i tunnen året. Herre, beti om at vi må teka vi tunnen året så som det talar. Og vita og skilja til her at dette altså, at disse lyftene vi har ikke skriva i nyer og lyfti og du sier, lærde du lær som er bia og så skulle det bare være til tøyre, ikke til okken. Nei. Og det som knyter et her til okkun, det Markus 16. Du sier hese tesjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Du sendte tøyra prætika. Og han skulle det bare være tøy som prætika og ikke vit. Nu sjalvan skulle vi prætika. Hvor skulle vi prætika? Ja, men du sendte okkun. Vi finner jo missionsbøyene. Ja, men en pastor av missionsbøyene til hese tesjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Tøymen som tryggva. Takk at du sier ikke bare tykkun, Jesus. Takk at du sier ikke ta fyrstu tøyina fyrir að få kristendamni gangt. Nei, du sier tøymun som tryggva. Hjálp okkun að byggja á tøynaliftir, tøyt orð, byggja á bøybluna. Ta við sann bøyblutryggvandi. Og ikkje tryggvisn her som pett allt sundur og bortforklarar allt. Og her allt bara orð og lærdom, vit læra. Og vit okkara lære er, hetta við lastustu 3-400 år, whatever. Men að við koma aftur til skriftuna og tryggva henne, som við sáu her, tæta bæu her, tann samsynta bønin og gjerningan apostlana 4, at þeir sitera til dór, og minna til á, og sólasnar bæu og bæu om at þú måtti virka vi og gjöfa dem dirvi til að prætika. Það bæði þau fyrst um. Dirvi til að prætika gleðbóðskapin. Og som nummer 2 bæði þau um að þú måtti ratta fram til hund að virka undur tekin. Það bæði ekki bæði undur tekin. Men það bæði dirvi til að prætika. Akkar som misjónsbóin í eru. Þú sendir þar út að prætika og svo segir þú hese tekin skulu fylgja. Það kemur úr kjölfæri. Það fylgir eftir. Til ikkje það som allt reyja sig om. Til ikkje það einaste vi færi ut að gera undur og tullugt. Men það fylgir boanene av tunnun orre, tja kvarjun, tja taumun som tryggva tui. Eta gera það. Og það tryggvi ég, og það byggi ég om at það som høyra mig mú gera. Og hvis það ikkje gera það, så byggi ég om at það mú venda om frá sinu vantrygg. Og koma til að tryggva 1020 í okkur og Jesu nafn. Amen. Ein tíma og hvert og 20 minútur. Ok, fínast.